matter what the world will say about me. Jeg tror jo jeg er grunnleggende kvinne og grunnleggende mann. Jeg klarer ikke å se noen motsetning i det. Skulle du ønske at du kunne kle deg om som kvinne, og også kunne gå, som naken, gå naken som kvinne? Men du er jo en mann i kvinneklær. Ja, hvordan kan du vite det? Fordi at jeg går ut ifra at du har noe dangel mellom fordi at jeg har pikk? Det er det som kommer til å bli min kamp med pappa, på en måte, det er at jeg tror han vil at jeg skal fortelle hvordan min verden er, og hvordan jeg oppfatter hans verden. Jeg tror han vil trumfe gjennom sin verden og fortelle at det er han som har rett, tross alt. Det å ha en far som en mann er ikke nødvendigvis i motsetning til at han også er kvinne. Men hvor er mannen enda? Det var en venninne av meg som sa at hun skulle ønske jeg ikke ville gifte meg med han, for det var et eller annet som gjorde at hun reagerte. Jeg visste ikke at det var sånn at han kunne gå så fritt i Grimstads gate.